Okay, Bjørn Kåre. Welcome back from vacation. Yes, thank you. Straight to the bear and flying. Yeah. Ready for takeoff. Ja, ja der også. Jeg liker ikke når du har kommet på den her, Bjørn Kåre. Må vinke med vingene, Bjørn Kåre. Der har jeg sett deg på bil. Danske landinger, bruker jeg ta den der veien du kan gjøre. Det er en fart du har. Du hører noe så der. You're missing your tail wheel. Yeah. 3D printed plane for the first time in Nordkyl Modellfrikt Group and Arctic RC. Knakt ikke så veldig mye. Men knakt. Er det så lite denne printingen? Nei. Plassen her. Det er knakt her. Ja. Der og her bak. I luft eller? Nei, nå er landet. Ja. Den slo. Det er ikke noe solid. Det er det ikke. Oh,
lite. It's a the ailerons are too small or have or has too little throw. Ska ju liksom vara motorsail där. Det printar hela rubbet ut att ja. Stil. Oops! Oh, hard to do.